Are we good to go? Good to go. Good to go, Eurovision! Dårlige venner podcast kjører dårlige venner reagerer. Igjen. Ja, Eurovision. Her jo litt nytt for oss. Det det første gang vi prøver på reaksjoner og reagering av videoer, hvis det det heter. Det vel det det heter, så dere kan også gå og høre podcastepisodene våre, så vi har en hel del av dem ute. Ja, dårlige venner podcast, sjekk det ut. Skal vi være så klisjé at trykk på abonner-knappen og alt det der. Gjør det der. Følg oss og... You guys know the deal, mest sannsynlig. Vi har i hvert fall kommet til Italia. Ja, det har vi gjort. Mahmoud og... Eller Mahmoud. Mahmoud og Blanco. Og Blanco. Brividi. Brividi. Fra Italy. Vi kan jo si det at du... Vi ble positivt overrasket av Frankrike. Ja, vi så Frankrike i sted her, og det veldig... Altså, vi ser jo alt det her nå for første gangen. Bortsett fra den norske innslaget, det eneste vi har sett før. Eller hørt, for den saks skyld. Og nå... Ja, jeg synes at etter å pløyde oss gjennom en ødemark av ballader som vi synes gør, skal være helt ærlig, så har det kommet noen innslag som blant annet Moldova, Frankrike, Estland, hva mer vi har som jeg synes var litt cool? Ukraina, ikke minst. Mm, så, og da, ja, Frankrike sist var jo faktisk litt kult. Spent på å se hva Italia kommer med i dag. Ja. Skal vi se, Brividi. Brividi. Di volare con te sono bici di diamanti hai detto sei cambiato non vedo più la luce nei tuoi occhi la tua paura cos'è un mare dove non tocchi mai anche se il tetto non è l'area di fuga dal fondo dai non scappare da qui non lasciarmi così tutto come in Jeg trodde det var en dude først, men det er jo to. Ja, jeg måtte se etter to ganger også. Litt kjedelig igjen. Litt kjedelig igjen. Ja. Vi på balladesporet. Vi det. Kult at det på italiensk, men det stopper liksom litt der. Ja. Vi har liksom sånn weekend vibes her nå. Vi er liksom ikke helt på balladen om dagen. Nei. Så kanskje vi litt urettferdig, men jeg vil ha fart og god stemning. Så Italia, dere må gasse på litt. Ja. Ikke klassisk da, piano, så er det en som setter opp på piano. Ja, ærlig talt. Det er liksom ut av tekstboka. Ut av tekstboka, ja. Det er jo fra manualen. Ja, hvordan ha ballade. Det er, ja. Og i den boka... Det er ikke originalt, ass. Og i den boka står det, sitt på pianoet. Blant annet. Mens du synger. Mm-hmm. En kjedelig låt. Som havner om, ja, vet du, å stå opp for tidlig om morgenen. Rolig låt, da. Jeg vil jo tro at den som liker ballade, liker ballade. Ja, ok. Ok, wake me up in the morning. Che sporchi il letto divino tu che mi mordi la pelle con i tuoi occhi da vipera e tu sei il contrario di un angelo e tu sei come un pozzo nell'angolo e tu scappi da qui lasci così tutto come in Stjæl en perlesky for deg. And I would pay to leave. Altså, jeg er nesten der nå på, på denne låta. Det her var i Italia. Det var Italia. Hva Italia hadde? Var ikke det dem som... Ja, det var jo det var, the shit. Det var jo kul. I forhold, ja. Det var kul, jeg synes jeg. Ja. Men ja, nei, vi får bare komme oss gjennom det. Ja, vi får jo bare det. Det er vindmøller her da.
da har de og en geekback. Et grønt skifte der. Og han liker stå litt nøyde. Tror du blir pepper av Eurovision-fans som bare, dere så negative Ja Oh my god, dere ikke peiling eller? Ja, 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 absolutt ja. Ja, vi klar Vi klar IT Ja, det Skal ha en pluss for slukkingen her Det var en liten IT der Det var aldri så liten extraterrestrial Yes Åh, det var bra Ja, det var det eneste som var bra Ja, altså Det var nesten sånn det gjorde låta Nei, det var ikke det Nei, det var ikke det Det var ikke det Men det var en morsom liten greie på slutten Ja da, jeg vet ikke om jeg mente at det skulle være morsom da men, Jeg tror faktisk ikke det, nei Ikke heller Hvis andre fikk ET-vibes der, så drop some comments, det ikke det man sier? Å, herregud Vi der nå, vet du yes. Vi har jo levert opp til flere reaksjonsvideoer nå Opp til flere Varm i trøya ja, her Nei, det her var det Sorry, jeg tror ikke min Jeg tror heller ikke det Nei. Nei Skal vi gå videre? Ja, vi har håp på neste Vi hopper på neste Ja